Kjære alle sammen, velkommen til Agenda Morgen. Det fortsatt kø ut døra, og det jo selvfølgelig veldig hyggelig, men det jo ikke så hyggelig for de som står i kø. Så jeg håper at alle litt sånn ekstra rause nå på morgenkvisten og slipper folk fram. Og så har vi streaming i andre etasje, så det går an å gå opp dit og se på møtet der også. Vi synes jo det alltid veldig gøy når det kommer mange på møtene våre, men det ekstra hyggelig at det så mange som har kommet hit i dag. For vi skal snakke om ulikhet, som det tema som Agenda har jobbet med egentlig hver dag siden vi startet for 3 år siden, og som det kanskje det aller viktigste tema vi burde snakke om i denne valgkampen, nemlig den økende ulikheten. Så det veldig bra at det så mange her i dag. Før vi går i, vi har det kan bare glede dere, som det står i annonseringen, det dere ikke vet om ulikhet etter dette møtet ikke verdt å vite. Nei, rett og slett. Vi har med oss de to i Norge som kan aller mest om dette, og så har vi noen friske politikere. Men før vi kommer dit, så har jeg lyst til å si 2 ord om de andre møtene vi skal ha fram til valget. Vi gir oss jo ikke med ulikhet, vi skal ha et møte om helse og ulikhet. Vi skal ha vi skal ha ungdomspartilederdebatt. Det hadde vi for 2 år siden også, det var veldig bra, og egentlig litt inspirerende. Håper at denne også blir det. Og så skal vi ha valgforspill, hvor vi har invitert noen av Norges aller skarpeste og klokeste kommentatorer, som skal forsøke å fortelle oss hva som kommer til å skje. De kommer jo ikke til å klare det da, men de skal prøve. Men i dag det altså helse og... i dag det ulikhet. I det store bildet, og til å lede oss gjennom denne morgenen, så har vi ingen ringere enn Agendas egen ulikhetsekspert, Hanna Gitmark. Ta vel imot henne! Og som dere ser, så vi veldig opptatt av koordinerte antrekk i Agenda. Tusen takk. De siste årene så har det vært veldig høy oppmerksomhet rundt tema ulikhet. Det har oppstått litt i kjølvannet av boka Kapital i 21. århundre, som Thomas Piketty skrev, og som skapte stor debatt. Den snakker mye om formuesulikhet, om økningen i andelen de rikeste får med seg av de totale ressursene i samfunnet. Men det som jeg synes har vært mest interessant, at vi også har fått veldig godt innblikk i andre aspekter ved det ulikhetsbegrepet. Vi skal gå gjennom noe av det i dag. Vi skal diskutere først litt hvordan ulikheten har utviklet seg og utvikler seg. Så skal vi diskutere litt hva som driver ulikheten, hva som gjør at ulikheten har økt. Så skal vi diskutere hvorfor egentlig mange mener at det et problem, og til slutt skal vi prøve å finne ut av hvordan vi kan løse det problemet. Vi skal dele denne seansen i to. Først skal vi få opp 2 kjempeflinke forskere, og så skal vi avslutte med en politikerduell. Og de første vi skal ha opp, den første, han forsker på skattlegging, på offentlig finansiering, på inntektsfordeling og på sosial velferd. Han har forsket i mange år sammen med det som regnes som ulikhetsforskningens far, Anthony Atkinson, og han også den som har bidratt med de norske tallene til Pikettys forskning. Velkommen til deg, Rolf Aaberge. Den neste gjesten vår, han professor ved Universitetet i Oslo, og han har også i veldig mange år forsket på fordelingsspørsmål. Han har fått masse priser, blant annet Norges forskningsråd formidlingspris for sin evne til å forklare komplekse økonomiske spørsmål på en forståelig måte. Det håper vi kan hjelpe oss litt i dag. Velkommen til deg, Kalle Mone. Ja, dere har jo begge to forsket på ulikhet og fordeling i veldig mange år. Og først nå av de siste årene så har resten på en måte kommet etter. Hva det dere skjønte før alle de andre? Og hva det egentlig vi snakker om når vi sier ulikhet? Kan begynne med deg, Kalle. Jeg tror det alltid lett å slå seg på brystet etterpå. Men jeg var i samme forskningsgruppe som Thomas Piketty i USA på MIT, der han startet med sine ting. Så jeg tror inspirasjonen for en stor gruppe, folk var mye det samme, at en kanskje la for lite vekt på ulikhet. Man ble ofte møtt, hvis jeg nevnte det i norsk debatt, så ble man ofte møtt med at en hensyn til ulikhet var et uttrykk for misunnelse om for andre. Og det er en side ved debatten som har forsvunnet helt. Så jeg tror det en viktig side ved samfunnet. Det lim i samfunnet om det små forskjeller eller ikke, og derfor så skal man forstå samfunnet, så må man forstå samfunn med ulikhet. Rolf, hva tror du? Hvorfor interessen for dette har økt over tid? Ja, det selvsagt mye av det som skjer utenfor Norge
fordi dramatikken har vært mindre i Norge enn i andre land. Det tror jeg er en viktig årsak. Og så er det at vi over veldig lang tid hadde nedgang i ulikhet. Så er frem til tidlig 80-tallet. Og så har det snudd. Og etterpå så har det økt. Ikke veldig mye fra år til år, men det har økt hele tiden. Vi kan sikkert si litt mer om det etter kort, da, men og det er masse metodiske og målemessige utfordringer knyttet til dette her, og slik at vi må være nyanserte når vi trekker konklusjoner. Mm. La oss se litt på et av de målene. Vi skal jo prøve å gjøre litt klokere her i dag, og et mål som ofte brukes når vi snakker om ulikhet og økningen i ulikhet er Gini-koeffisienten. Kan ikke du si litt om hva det er, og hva den viser oss om utviklingen internasjonalt og i Norge? Ja, Gini-koeffisienten, det er, som navnet tilsier, en oppfinnelse fra en italiensk økonom og statistiker som heter Corrado Gini. Og poenget med det er å finne en foreslå en smart måte på å oppsummere alle inntektsforskjeller i et hvilket som helst land eller gruppe i en befolkning. Relative inntektsforskjeller. Og tolkningen den er i og for seg relativt grei. Det er forholdet mellom to tall, hvor det ene tallet er gjennomsnittsinntekten i befolkningen. Da ligger under brøkstreken. Og over så ligger alle forskjellene, gjennomsnittet av alle forskjellene som vi får fram ved å sammenligne alle med hverandre. Og da ser vi selv at hvis forskjellene øker, så øker da forholdet. Fordi nevneren vil jo da ligge fast. Men hvis forskjellene med samme nevner øker, så øker den Gini-koeffisienten. Og den tenker verdier mellom 0 og 1. Alle ser med en gang at hvis det ingen forskjeller, så blir jo gjennomsnittsforskjellen 0. Da blir den 0. Og med en gang de begynner å bli forskjellige, og til meg de er forskjellige, de større er verdi. Og det beste tilfellet er hvis alle inntekt havner på en hånd, da blir den vedtekken verdien 1. Og det er ingen steder det finnes 0 eller 1? Nei, men det er mange land hvor det tydelig nærmere enn vi skulle tro. Mm. Kalle, er det andre mål? Er det andre ting vi kan mål eller måter å se på ulikhet som er interessante? Ja, det er flere. Først vil jeg si det at vi diskuterer inntektsfordeling. Det er liksom en fordeling av inntekt. Ofte ser det ut som en klokkeformet, en litt skjev. De høyeste inntektene drar gjennomsnittet opp, og så er det stor konsentrasjon på de lavere inntektene. Sånn ser inntektsfordelingen ut. Flertall i alle land tjener mindre enn gjennomsnittet. Sånn er det i alle land. Nå er det noe som både Rolf og meg irriterer oss litt på, at noen som tror at du kan uttrykke den fordelingen med ett tall, men det er helt logisk umulig. Samme hva tall du velger. Gini er en god kandidat. Det finnes også andre ting som både Rolf og meg, vi arbeider sammen om, som legger litt større vekt på de fattiges inntekt, og litt større vekt eventuelt på de rikes inntekt enn Gini-koeffisienten gjør. Så det er disse tingene. Det jeg vil si i denne sammenhengen her, at Gini-koeffisienten sier at hvis alle inntektene i samfunnet dobles, da blir de absolutte forskjellene veldig store. Hvis alle inntektene dobles i samfunnet, så blir de absolutte inntektene større. Men Gini-koeffisienten sier at inntektsulikheten er den samme som før. Bare sånn at en skjønner at de fleste vil ha en intuisjon og så sier at ja, men da er det jo blitt mye. De som ligger nær null har jo ikke fått noen ting, selv om de har dobbelt så høy inntekt, mens de som hadde 10 millioner har fått 20. Så de absolute forskjellene i konkurransen om knappe goder i samfunnet har blitt mye større. Gini-koeffisienten tar ikke hensyn til sånne ting, og det finnes mål som gjør det. Det finnes også andre mål. Jeg kan se på andelen rike folk i samfunnet. Jeg kan se på hvor stor andel av inntekten den 1% rikeste andelen befolkningen har. Jeg kan se på den 0,1% rikeste andelen, og så videre. Dette er ikke akkurat ulikhetsmål, men det uttrykker noe ved denne fordelingen som er interessant. Jeg kan også se på hvor mange i samfunnet som kommer over en bestemt grense, formuesgrense for eksempel, 100 millioner dollar kunne være et forslag. Noen ganger så blir de kalt superrike. Hvor stor andel er de superrike i befolkningen? Og det interessante er at land som Norge og Sverige har veldig høy andel av superrike i sin befolkning sammenlignet med USA.
Det er litt konkurranse om de tallene der, men jeg tror jeg føler meg nok så sikker på om at det faktisk er sånn, om akkurat de tallene som vi har sett på er riktige, det vet jeg ikke, men at det faktisk forholder seg sånn. Og det er mange sider ved det som bør diskuteres, og en blir klokere av å ikke tro hele tiden at det bare er liksom ett tall som er det relevante. Og det er enda viktigere hvilke observasjoner du putter inn når du beregner Gini-koeffisienten, enn om det er Gini-koeffisienten eller noe annet. Altså, er det disponibel inntekt i husholdningene, eller er det inntekt før skatter og avgifter, er det individuelle inntekter, eller er det inntekter etter at vi har dannet husholdning og så videre. Mm. Rolf, det har jo vært en intens diskusjon gjennom hele valgkampen. Hvilken regjering har bidratt mest eller ikke redusert nok de økende forskjellene? Og som du sa i stad, siden 80-tallet har forskjellene økt, og så har de ikke stoppet å øke. Men du har ikke hatt lyst til å si noe om hvilken periode forskjellene har økt mest, for du har sagt at vi er nødt til å se på langsiktig perspektivet. Hvorfor det? Jo, hovedgrunnen er de siste, la oss si, 15 årene fra tidlig i dette årtusenet, så har vi hatt en del skattereformer som har angått beskatningen av utbytteskatten. Og den er egentlig relativt lite grupper som betaler. Og noen av de som betaler relativt høy skatt på utbytte, de har også mulighet til å lavere ta pengene ut, fordi de er eier av mellomstore og små bedrifter. Det har vi kallet unoterte, altså ikke børsnoterte selskap. Og det er klart at de tilpasser seg ofte det som er optimalt med tanke på hvor mye de skal sitte etter med. Og dermed så blir mye penger i de periodene hvor skatten har ordnet eller ble innført, så har utbyttet gått kraftig ned. Og det betyr at vi i den vanlige statistikken, den som er basert på de skatterapporterte inntektene, er veldig følsomme overfor denne type endringer. Og ideelt sett så skulle vi ha tatt hensyn til hele overskottet i bedriften og delt ut på de som er eiere. Og det arbeider vi med nå for tiden. Når vi har fått gjort det, så kan vi si mer presist om hvordan endringene har vært fra ett år til neste. Det jeg vil si nå er at vi har nok informasjon til å si at ulikheten har økt hvert eneste år frem til i dag, men vi kan ikke si om økningen har vært større nå i siste fireårsperiode sammenlignet med, la oss si, de forrige åtte årene hvor vi hadde rød-grønn regjering. Mm. Det tror jeg er viktig å holde fast ved, egentlig. Fordi at du kan gå inn og bruke byråets statistikk som heter inntekt etter skatt, men den er etter min mening ikke velegnet for å svare på spørsmålet på grunn av disse tingene som jeg nå nevner. Det Rolf var litt inne på, hvis det er riktig, er at hvis vi ser på Gini-koeffisienten de siste årene, så ser vi rundt skattereformene at den gjør et veldig sånn hopp 2004-2005, og også nå i 2015. Ja. Fordi mange tok ut utbytte før utbytteskatten skulle settes opp. Ja. Ikke sant? Og det ser ut som da ulikheten har økt kjempemye, og så er bildet kanskje litt annerledes. Men det er ikke nødvendigvis sikkert at ulikheten er lavere. Nei. For det har dere sett på tidligere, ikke sant? Nei, altså, du kan si at det vi vet, når vi bruker den litt røffere informasjonen forløpig, uten å gå inn på hver enkelt bedrift og person som vi arbeider med, så vet vi at det utbytte ved å se på det, hvor mye som er holdt tilbake totalt sett, så ser vi at det er åpenbart at ulikheten ikke kan ha gått ned i den perioden. Vi sammenholder det med det som vi har målt ved hjelp av inntekt etter skatt, den vanlige måten å gjøre dette på. Før vi går videre til å snakke litt om driver av ulikhet, vil jeg bare, vi har jo nå slått fast at ulikheten har økt, og at den fortsetter å øke for hvert år, selv om vi ikke kan si akkurat hvilken periode den har økt mest. Men Norge er jo fortsatt et av verdens likeste land. Mm. Er det noe vits å diskutere ulikhet i Norge da? Absolutt. Det er klart. Altså, når jeg sier det at hvis vi ser perioden, hele perioden av 1975 og frem til i dag, så har vi faktisk hatt tilstrekkelig data for å belyse hvordan ulikhet i markedsinntekter har utviklet seg over hele den perioden. Og der vi kan forklare hva det er. Markedsinntekter, det er jo lønn pluss kapitalinntekter, essensielt. Og den lå på et veldig høyt nivå fra slutten av 1800-tallet og frem til 2. verdenskrig.
hoppet og spratt litt her og der, og ble utsett for sjokk under første verdenskrig, så var det opp og ned, litt sånn som utbytteskatten, men enda sterkere effekt. Og så snudde han i forbindelse med andre verdenskrig, og falt under andre verdenskrig, og fortsatte å falle frem til 1953, og så lag han seg stabilt på et mye lengre nivå frem til 1980. Og etter 1980 så har han gått opp. Mm. Og det det vi skal snakke litt om nå. Ja, men jeg vil bare få gjøre til en liten ting der, fordi at det viktige å være klar over at da vi snakker om velferdsstaten, jo ikke tikk hensyn til her. Altså ikke de direkte effektene i form av fordeling som, fordelingseffekter som følger, av at folk mottar kontantoverføringer av ulike slag, altså sosialforsikringsordninger for eksempel, og barnetrygd, som var veldig stor tidligere. Etter hvert så har, offentlig tjenesteproduksjon betydd mer og mer, og vi har jobbet masse med å prøve å få ta hensyn til offentlig tjenesteproduksjon. Etter min mening er det en alvorlig unnlatelsessynd å ikke gjøre. For det er jo hele grunnen til at vi betaler skatt. Da kommer vi faktisk tilbake. Vi samler ikke inn masse penger og setter fyr på dem. Vi produserer tjenester, og da må vi ta hensyn til det. Og de har jo en fordelingseffekt, selvsagt. Mesteparten går jo til barnefamilier og eldre i form av pleie, omsorg og helse. Og dette får veldig stor betydning, både for måten å måle ulikhet på og fattigdom. Som jeg ikke har lov å si, men som jeg sier likevel. Men det er vel også målet, ikke sant? At velferden skal bidra til en del av målet, at det skal bidra til å redusere forskjellene. Ja. Men Kalle, hva var det som skjedde på 80-tallet som gjorde at, sånn som Rolf sa, det hadde vært høyt oppe, så gikk det ned, så stabiliserte det seg? Og så økte det igjen fra 80-tallet. Hva var det som skjedde? Jeg tror det er mange endringer som skjer samtidig. Så liksom ordet driver, som jeg hørte du brukte, det er et ord som jeg ikke er så veldig glad i. For jeg tror at ting henger mer komplisert sammen, at du kan liksom finne der er en driver og en til, og det er de som driver det hele. For tingene virker sammen på en komplisert måte, men på en komplisert måte så lar seg studere. Men det er ikke liksom sånne enkle drivere som en ting som innvevde i hverandre på en litt annen måte. Det som skjer på 80-tallet er flere ting, altså en deregulering som bidrar til økt ulikhet i noen sammenhenger. En deregulering av boligmarkedet, som er ganske viktig. Det er også hele perioden så er det jo en strukturell endring i arbeidsmarkedet, med at det er mindre industri, mer tjenesteproduksjon. Produksjonen går over fra sektorer der fagforeningen har vært sterke og dominerende. Fagforeningen er en veldig viktig mekanisme eller viktig institusjon for å begrense lønnsulikhet, som betyr mye for den samlede ulikheten. Og du får stadig mer tjenesteproduksjon der fagforeningene står svakere enn de tradisjonelt har gjort. Det er mer individuelt baserte lønninger. Bonuser spiller en viktigere rolle. Det som jeg vil si som en samlebetegnelse her, det er at det er ofte det som ikke er så lett å se som en driver, men justeringene til ulikhet i seg selv er ofte viktig i utviklingen av ulikhet enn liksom de sjokkene. Det var det som skjedde på 80-tallet. Men poenget er at når du får ulikhet, så får du en annen investering i bedriftene, du får en annen tilpassning i arbeidsmarkedet, du får nye maktkonstellasjoner, du får kanskje mindre oppslutning om visse politiske retninger, så partiene justerer sin politikk. Det er de tingene jeg mener henger sammen på en måte som lar seg studere. Erling Barth og meg, vi har studert det vi kaller for en likhetsmultiplikator, så se på hvordan velferdsstaten påvirker forholdene i arbeidsmarkedet, og hvordan forholdene i arbeidsmarkedet påvirker oppslutningen som forskjellige typer politikk har. Og dette har vi gjort over tid på tvers av land, inklusiv Norge. Og det som er tydelig i Europa, det er at i hele etterkrigstiden så har du en likhetsmultiplikator. At disse større oppslutning om velferdsstaten gir sosialforsikring som styrker svake grupper i arbeidsmarkedet, blant annet, som gjør at de også kan heve sine lønninger. Enslige mødre er et viktig eksempel som er lett å skjønne. Da du hever de minste lønningene i arbeidsmarkedet, så får du økt oppslutning om velferdsstaten, og dette er en eksempel på en sånn positiv spiral for folk som er interessert i likhet. Dette skjer i USA, hvis du studerer USA helt alene. Det skjer på tvers av OECD-land og på langs av OECD-land, hvert land isolert. Det ser ut at på midten av 80-tallet i de fleste europeiske land så snur likhetsmultiplikatoren til å bli en ulikhetsmultiplikator. Da går disse mekanismene i revers. Altså det er mindre oppslutning av de mest generøse programmene av velferdsstaten. Partiene justerer sin politikk. Folk får mindre støtte, svake grupper i arbeidsmarkedet og så videre, for å holde oss til det bildet.
Og dette går da en selvforsterkende, ulikhetsskapende vei. Og derfor er det viktig å se disse tingene i sammenheng. Og det er også viktig å skjønne at en kan ikke se helt isolert effekt av ett tiltak, for det endrer forhold som har langsiktige virkninger på ulikhet og oppslutning om likhet i seg selv i samfunnet, eller aksept av likhet i samfunnet generelt. Rolf, du har sammen med Atkinson sett på Norge spesielt, og har pekt på litt det samme som Kalle sa, at det var deregulering av kreditmarked, nye muligheter som følge av oljevirksomhet. Kan du si litt mer om det som gjorde at ulikheten økte? Ja. Ja, fordi som jeg sa, skiftet skjedde tidlig, når vi snakker markedsinntekter, skiftet skjedde tidlig på 80-tallet. Når det gjelder ulikhet, når vi snakker om ulikhet i fordelingen av inntekt, markedsinntekt. Og de første 10 årene så skyldtes det, det er nok mange som er overrasket over, økte lønnsforskjeller. Vi har sett det på menn, fordi at dette var en periode hvor kvinnene i større grad begynte å gå inn i arbeidsmarkedet, og det var et stort innslag av deltid blant kvinner. Og da sier det selv at da blir inntektene lavere, og da bidrar det til ulikhet der også. Så vi har så på menn som stort sett var i fulltid. Og ulikheten fra tidlig 80-tall til slutten, den økte med 50% ulikhet i lønnsinntekt. Veldig mye, egentlig. Og det bidrar til denne økningen i total ulikhet, inntekt etter skatt, og så vidt også i perioden, men i fordelingen av markedsinntekter. Så var det, som Kalle sier, en deregulering av kreditmarkedet. Det var lettere å låne penger. Det var lettere å tjene mer penger, men også tape. Og vi hadde jo en krise på slutten av 80-tallet, som blant annet førte til gjeldende banker gikk konkurs. Vi ville jo forvente at en sånn type liberalisering ville bidra til økt ulikhet. Og det gjorde det også, men det kom ikke til syne før stykket ut på 90-tallet. Etter at økonomien hadde kommet til hekte den natten. Og det falt sammen med en stor skattereform i 1992. Der kapitalinntektene ble behandlet mye mer generøst enn før. Det var et helt klart skifte. Så mindre skatt på kapital? Mye mindre skatt på kapital. Og i Norge, og i veldig mange andre land, så hadde vi høy. Det var veldig høy. Det tror jeg var overraskende høyt. Ja, det var nesten 80% topp marginalskatt. Altså, du betalte 80 øre av siste kroner du tjente. De som tjente mye. Og da spilte ikke noen rolle om det var kapitalinntekt eller lønnsinntekt. Men fra 92 så skilte man mellom kapitalinntekt og lønnsinntekt. Lønnsinntekten hadde da en toppskatt på ca. 50%, mens kapitalinntekten fikk 28. Og da sier seg selv at dette falt sammen med perioder hvor du fikk også effektene av liberalisering av kreditmarkedet, du fikk enda større effekt av alle investeringene i Nordsjøen, hele servicesektoren, laksenæringen, alt det der. Da bidro det til at inntektsandelen til de aller rikeste i samfunnet økte betydelig i den perioden. Det hadde de gjort før. Vi må gå litt videre. Vi skal se litt på konsekvenser av ulikhet. Hvis vi først snakker litt om sosial mobilitet, altså sjansen du har til å gjøre det bedre enn dine foreldre. Samfunnsforskeren Robert Putnam, som besøkte Tankesmien Agenda to år siden, han viser jo i sin siste bok at i dag i USA, eller han har i hvert fall pekt på noen studier som viser det, at det er større sjanse for å oppnå en college-grad dersom du har rike foreldre og dårlige resultater, enn om du har fattige foreldre og gode resultater. Altså, den amerikanske drømmen finnes ikke lenger. I Norge så har vi høyere sosial mobilitet enn i USA, men også her så påvirkes livssjansene dine av hvor du kommer fra. Trygg går i arv, fattigdom går i arv, utdanning går i arv, rikdom går i arv. Hva er problemet med det, Kalle? For det første vil jeg advare litt med at målet liksom er sosial mobilitet. Altså, hvis målet var sosial mobilitet, altså det er bare en femtedel i samfunnet som kan være den 20% øverste delen av inntektsfordelingen. Så jeg må kombinere hensynene her. Altså, det er jo forskjellene mellom den øverste 20% og den laveste 20% som er interessant. Og hvis de er små, så blir også klassereisene mindre, og det blir lettere å ha sosial mobilitet. Altså, når inntektsfordelingen, det er av og til bruker et ord, så det ikke er
den ikke henger sammen. Da blir spranget så stort i klassereisene, sosiale mobiliteten blir veldig vanskelig, fordi at inntektsfordelingen henger ikke sammen. Da blir ambisjonen som folk har til frustrasjoner. Det blir ikke inspirasjon, for det er ikke et sted du kan nå. Det er ikke mulig å komme der. Så derfor er det viktig å få fram at, at i Norge er det stor sosial mobilitet sammenlignet med andre land, inntektsmobilitet i alle fall, fordi forskjellene er små. Altså klassereisen fra de 10% fattigste til de 10% rikeste i lønnsfordelingen, det er bare en 100% økning. I USA er det nesten 500%. Det er veldig forskjellige klassereiser. Så derfor så denne, at likhet er liksom blitt satt likhetstegn med likhet og stor sosial mobilitet er litt skeptisk til. Men det er klart at det er viktig, for det er jo en rettferdighetsnorm at folk skal ha like muligheter. Men like muligheter kommer ikke bare av at, at det er stor mobilitet, at den hopper fra deler av inntektsfordelingen. Stor mobilitet kommer også av at det er små forskjeller i seg selv. Og da er det ikke så farlig om du ikke lykkes. Det går an å leve av to lave inntekter. Rolf og meg studerer husholdninger sammen i et felles prosjekt sammen med Tore Lind, der vi ser på at Norge er et av de få landene der det går an å bli forelsket i NAV-køen. For det går an å leve på to trygder. Det kan du ikke i andre land. Sant? Og du får en konsentrasjon av at kake søker make selv i NAV-køene. Og dette er sånn... Ja, jeg skal ikke tvære bildet for mye, men du var inne om rettferdighetsdimensjonen. Ja, rettferdighetsdimensjonen er veldig viktig. Vi sa at likhet er en slags lim i samfunnet, men det er jo, hvis en del av felles oppfatninger av rettferdighet, så er det jo det som gir et samfunn dess karakter, at det holder sammen, det er limet som holder sammen. Og husk at vi bryr oss mye med ulikhet i Norge, der ulikheten i verden er på noe av det laveste nivået. Hvorfor det? Jo, for vi ser når det øker. For vi lever liv som er veldig like. Sant? Vi har de samme leilighetene i Obos, vi har de samme ektefellene, hadde jeg sagt. Alle IKEA-møbler går på samme skole. Det er klart, da ser vi hvis noen stikker av. De stikker fra. I USA, når ulikheten begynte å eksplodere i USA, det var ikke avisartikler om det engang. Og hvorfor det? Jo, for det ble ikke observert, for de levde jo helt segregert, adskilt fra hverandre. De så jo ikke at andre stakk av. De stakk av med hele den økonomiske veksten, den økonomiske eliten i USA, i en lang, lang periode. Og det var, i Norge var det masse skriveri om økende ulikhet, som var en beskjeden ulikhetsøkning sammenlignet med andre land, fordi vi levde delte liv, fordi vi levde på en måte som vi kunne kontrollere og observere hverandre. Og det er en viktig mekanisme til at ulikheten ikke øker mer. Men hva skjer hvis vi går over til neste på en måte, konsekvens, da, at det kan skape utfordringer i samfunnet? Du snakket litt om limet i samfunnet. Tilliten, at det kan skape... Kan det skape uro, for eksempel, hvis ulikheten blir... Det ser du jo i mange land. Man skal være litt forsiktig med det med at store ulikheter skaper store konflikter. Det er, det er eksempler på... det, men det er også eksempler på at små forskjeller som blir plutselig litt større, at det i seg selv skaper konflikt. Hvis du er villig til å rette søkelyset mot andre land, så er det jo store konflikter mellom grupper som er veldig like, som sett utenifra nærmest er klisslike, men som opplever skillene veldig sterkt. Så vær litt grann forsiktig med de tingene, at den ikke hele tiden er mekaniske i at stor ulikhet nødvendigvis skaper store konflikter. Men jeg vil si en ting, altså, som vi kan studere, jeg har vært interessert i borgerkrig i mange år. Hvis vi ser på land med borgerkrig, så er det en veldig rar form for ulikhet som er mest konfliktskapende. Nemlig der er to grupper som er polarisert mot hverandre. Men innen de to grupperne så er det noen rike og noen mange fattige. Det betyr at de rike kan finansiere konflikten med, de har både penger til våpen og kropper som kan gå i krigen. Så ulikheten innad i gruppen er viktig for å kunne finansiere og få soldatene ut i felten. Det er klart at det bildet går det også an å bruke i konflikter som er mer hjemlige, om ikke akkurat i Norge, så i hvert fall i Europa. Men da er vi litt mer kanskje også over på det med makt, ikke sant? Ja. Hvis noen har veldig mye penger, ja. Begge dere to har vært opptatt av at det da kan gjøre at noen får veldig mye makt. Ja. Bare spørre, Rolf først, du har jo sett litt på det, også sammen med Atkinson, den gruppen med mennesker
mennesker i Norge som har mye penger. Og de skifter ikke så mye. Det de samme folka fra år til år. Og hva har det å si da for politisk makt? Ja, altså for alle de som er opptatt av akkurat den effekten da, at mer konsentrasjon av økonomisk makt også innebærer større konsentrasjon av politisk makt, fordi det en pil som peker fra økonomisk makt til politisk makt. Det vel de fleste erkjenner. Og hvis dette blir forsterket over tid, så sier jeg selv at det bekymringsfullt, og ikke helt i samsvar med de idealer vi har for et demokrati, da, for det vil kunne undergrave alle institusjonene og så videre. Så, og i Norge så er det faktisk slik at dette er selvsagt mer bekymringsfullt hvis det er slik at den økende konsentrasjonen av inntekt i toppen er stort sett på de samme personene. At det ikke er voldsomt mye skift ut og går, som Kalle var inne på, det med mobilitet. De som er rike ett år er også rike året etter. Ja, og det har vi funnet, at det stort sett er slik i Norge. Vi har data fra 1967 som gjør det mulig å dekke hele perioden frem til i dag. Så i Norge er det faktisk relativt liten mobilitet sammenlignet med mange andre land. Mm. Og i Norge skiller seg også for eksempel fra USA, hvor vi har hatt masse oppmerksomhet rundt denne konsentrasjonen. Og det er klart at det er et helt annet land. Norge og USA er jo ikke sammenlignet med det helt tatt, så vi må ikke bli så veldig bekymret, på grunn av, selv om det jeg sier nå kan være bekymringsfullt. I USA så skyldes den økte konsentrasjonen av inntekt i toppen faktisk økte lønnsinntekter. Fordi en del av lederne for de veldig store selskapene har fått svimlende inntekter. Og det gjør at sammensetningen av de gamle type kapitalister som har stort sett inntektene for kapital, dominerer ikke i samme grad i USA som de gjorde tidligere. Men i Norge er ikke det fenomenet noe selv tydelig. Ikke nærheten noe sånn som i USA. Så du kan si at vi har jo et land som på mange måter slik sett ligner litt på fortiden også, når det gjelder akkurat den biten i toppen, helt i toppen. Ja. Kalle? Ja, så, jeg tror det er veldig vanskelig. Vi har så lett å si det, ja, men de rike skal ikke ha mer makt enn andre. Men de har det. Altså, de har det i de aller fleste land. Og det er både det materielle ressurser, at de kan kontrollere ting de gjør, men det er også den respekten som de fleste av oss har overfor folk som er vellykket finansielt og har stor rikdom. Dette er notert av samfunnsforskere helt tilbake til Adam Smith. Han skrev om dette, at den store feilen, at vi hadde the corruption of the mind, snakker Adam Smith om, men den respekten vi har for de rike, og den, at vi ser ned på de fattige og de mislykkede, og sånt, det er virkelig noen ting som jeg må arbeide med. Han skrev en bok før Wealth of Nations som heter Moral Sentiment, som er om bare sånne ting som dette. Det er menneskelig natur og de naturlige reaksjoner til mennesker på forskjellige situasjoner som ulikhet og så videre. Så dette er veldig, stikker veldig dypt. Ja, hos de fleste av oss, vi kan liksom vaksinere oss litt, men motkraften mot det er selvfølgelig ikke bare at vi snakker om det, men det er sosial organisering. Så faren for altså at en dollar, en stemme, eller en krone, en stemme, er mye mindre når det er sosial organisering. Så det er motmakten som for eksempel sterke fagbevegelser har mot de rikes dominans, også respekten som en kan få gjennom fagorganisering for et motsatt syn på de rike, tror jeg hjelper her. Og derfor er institusjoner, organisering, antagelig noe av det viktigste middelet mot økt ulikhet. Det er alt for mye diskusjon i valgkampen ellers, om at det bare liksom, at dette er skattene som skal fikse, det skal liksom noen som står utenfor, som skal liksom fikse disse tingene her. Det er klart at på lang sikt så er det fagbevegelsens rolle, eller den sosiale organiseringen mer generelt, og som er et viktig motbilde. Og her er det endringer. Sant? Fagbevegelsen er på vei nedover i alle land, inklusiv Norge. Både fordi at det er strukturendringer og andre grunner. Vi må snart avslutte, og nå er vi allerede over på det siste temaet, som er løsningene. Litt sånn overordnet kort først. Bør det være en politisk oppgave å løse ulikheten? Og er det, eller å dempe ulikhetsveksten, og er det mulig, Rolf? Ja, altså, at det er politisk oppgave er jo helt opplagt, fordi at vi som forskere kan jo ikke løse det. Dessuten så er det ulike oppfatning om
hva vi skal legge mest vekt på, for det handler ofte om avveininger mellom ofte gode hensyn. Ikke sant? Og når vi har ulike politiske partier, er det delvis fordi de har ulik vekting av de ulike gode hensyn i. Og ta et eksempel på formuesskatten. Sånn så er det en diskusjon om at fjerning eller reduksjon av den vil skape masse arbeidsplasser. Det er noen som vektlegger, mens andre sier at ja, men det følger til økt ulikhet, økt konsentrasjon av økonomisk og politisk makt. Det siste er jo utvilsomt helt rett. Det er lett for oss å dokumentere at det er slik. Det første er mye vanskeligere. At kutt i formuesskatten øker ulikhet. Ja, at det øker ulikhet. Ikke dramatisk, men det øker konsentrasjon av økonomisk makt. Dessuten så har vi da prinsippet om at du skal betale skatt etter evne, som Stortinget alltid har sluttet seg til. Og man undergraver på en måte litt av hvis man reduserer skatten til de som tjener aller mest, de aller rikeste, mest formuende. Så det er utvilsomt korrekt, de som hevder da. Men hvis det er slik at denne skatteletten vil da gjøre kaka i Norge betydelig større, ja vel, så er det et hensyn som er lett å forstå. Ikke sant? Problemet er at forskningen kan ikke vise at det nødvendigvis er veldig sterk sammenheng her. Det har man ikke greit å dokumentere. Det er et interessant spørsmål. Det fortjener oppmerksomhet fra forskningen også. Og jeg håper at vi kan bli klokere neste gang vi møtes til samtale. Vi er nødt til å avslutte, men jeg har bare et siste spørsmål til deg, Kalle. Hvis vi ser litt, det fikk vi ikke tid til å komme inn, men hvis vi ser litt på hva som, skal jeg ikke bruke drivere da, men hva som kan påvirke ulikheten i tiden fremover. Innvandring er et tema som har vært oppe. Teknologi er et annet, ikke sant? For det første så er det mange som mener at teknologisk utvikling kan føre til færre arbeidsplasser. Det kan føre til at fortjenesten til de som allerede eier kapital kan bli kjempehøy. Og det kan føre til at vi får et sånn winner takes it all-samfunn. Vi trenger bare en Google. Da må vi kanskje tenke litt nytt. Du har vært inne på det med eierskap, borgerlønn. Er det noen sånne kjempesmarte forslag som kan bidra til å dempe på en måte de negative effektene av teknologi, for eksempel? Jeg tror det er mange. Altså, jeg tror det er det som er viktig for at det skal være et godt samfunn i fortsettelsen. Det er at folk flest får en andel av gevinstene av ny teknologi. Det har skjedd delvis gjennom velferdsstaten, delvis gjennom fagforeninger, sånn som det har vært til nå. Hvis de institusjonene, i hvert fall hvis fagforeningene svekkes, så må jeg tenke erstatning for det. Noe som vi har argumentert for De Blasch Ray og meg selv, det er at den skulle ha ikke bare en borgerlønn, men en borgerlønn som er, eller en ordning som er slik at alle får en bestemt andel av nasjonalinntekten i samfunnet, og den deles på likt valg. La oss si 10% eller 20% for min del. For det er jo veldig mye av det som skapes av inntekt i et samfunn er skapt gjennom fellesskap, gjennom tillit, gjennom sosial organisering, gjennom koordinering. Og det er jo helt feil at gevinsten av det skal tilfalle de som tilfeldigvis eier kapitalen. Når dette er alles bidrag. Så derfor vil det være en mye bedre ordning dersom alle fikk en bestemt andel av nasjonalinntekten, slik at de også fikk en sosial dividende og derved et implisitt eierskap til robotene når de kommer. De som eier robotene kommer ellers til å få alt. Rolf, bare helt til slutt, kommer vi til å trenge en mer radikal omfordelingspolitikk i tida fremover, sånn som for eksempel Tony Atkinson foreslår i sin siste bok? Å spå om framtiden, det er et risikabelt prosjekt. Altså. Det er veldig gøy da. Det er gøy når du og jeg tar en kaffe sammen. Ja. Akkurat her så vil jeg være litt mer forsiktig. Husk på at jeg jobber i Statistisk sentralbyrå. Ja. Og jeg har sett at de har folk her. Ja, det, og ja. Du har sett det. Jeg har sett det. Ja, men du, da avslutter vi der. Vil jeg si hjertelig tusen takk til Kalle Mona og Rolf Aaberge. Jeg skal sette det der. Og så skal jeg ønske velkommen to veldig flinke politikere. Den første er stortingskandidat for SV i Oslo, tidligere partisekretær i partiet, og kommer rett fra Tole Forskjell i Oslo. Velkommen til deg, Kari Elisabeth Kaski. Den neste vi skal ha opp er stortingspolitiker for Høyre i finanskomiteen. Hun er kjent som både frittalende og frittenkende, og i sommer så ble hun utpekt som Kari Elisabeth Kaskis hovedfavorittmotstander i politikken. Velkommen til deg, Heidi Nordby Lunde. Ja, Heidi, hva tenker du, altså en av debattene som har pågått den siste tiden er
rett og slett om ulikheten øker eller ikke. Det har, selv om ikke Rolf ville si under hvilken regjeringen forskjellen har økt mest, så har han sagt at siden 80-tallet har de økt, og de har økt hvert år. Hva tenker du om det? For det første så tenker jeg at hvis bare alle politiske debatter på TV hadde startet med de to gutta der, så ville verden vært et bedre sted, rett og slett. Nei, det er ikke noe tvil om at det ulike har økt både i Norge og i Europa. Jeg trengte for så vidt ikke den innledningen for å hverken si eller anerkjenne det. Og så er jo spørsmålet, det er viktig å se på hvorfor, for at vi må forstå hvorfor og hvordan det skjer, for å kunne ha de tiltakene som vi eventuelt vil. Så er det jo viktig å legge til grunn at Norge er fortsatt et av de landene med minst ulikhet i verden. Og det er jo selvfølgelig en verdi vi skal ta vare på. Så er jo spørsmålet da, hvor lik, altså, hva mister vi hvis vi har likhet som det ene idealet? Det sa ikke dere, bare sånt jeg har sagt, men likhet kan ikke være det eneste idealet, for da vil det gå utover alle samfunnsgrupper. Og det samme er jo at vi kan godt ta en debatt om formuesskatt og alt mulig, men det er... Vi må forstå hva skaper ulikhet, hvilken ulikhet er negativ, og så må vi anerkjenne også, mener jeg, at man vil ha ulikhet i et samfunn som har blitt mer mangfoldig. Og dere nevnte, på en måte, dere var veldig kort innom innvandring, men jeg mener det burde være relativt åpenbart. Når Norge, et lite samfunn som Norge, tar inn 30 000 mennesker uten samme bakgrunn som en selv som kommer fra krig og fattigdom i løpet av et år, så vil det jo være et gap mellom de 30 000 og egentlig bare rett og slett opp til dere snakket om et trygdet ektepar til og med. Altså, bare der vil du ha en ulikhet, for ikke å snakke om mellom meg og deg og dem. Så det, men da må vi jo jobbe med hvordan kan vi kontinuerlig sørge for å løfte folk. Og det har jo, jeg mener at Høyre har snakket om det alltid, gjennom blant annet skolepolitikk og mulighet for alle. Kari Elisabeth, hvis man veldig forenklet da, tenker seg at til høyre så bestemmes på en måte forskjeller av individuelle egenskaper, og helt til venstre så handler alt om strukturer og omgivelser. Hva er riktig? Der, ja. At svaret ligger et sted imellom. Og så er jo vi på venstre sida opptatt av at det at folk skal ha like muligheter henger sammen med om vi gir folk det. Altså, vi snakker av og til i ulikhetsdebatten om mulighetslikhet og resultatlikhet. Og det henger jo veldig tett sammen. Ikke sant? Hvis du vil ha mulighetslikhet i morgen, da, at folk skal ha like muligheter til å kunne utfolde seg, til å kunne gjøre de, kunne leve det livet de ønsker, til å kunne ta utdanning eller å jobbe og kunne bo et sted og ha et trygt liv, så må du skape også resultatlikhet i dag. Fordi at vi vet at likhet og ulikhet henger veldig, eller går i arv. Hva slags foreldre du har, hvem de er, og hva slags utgangspunkt du får i livet, har veldig mye å si for hvordan resten av livet ditt blir, også i Norge. Og derfor så tenker jeg da litt sånn i debatten om ulikhet som vi har nå i valgkampen, men også som vi bør ha etter valget, og som vi bør ha i lengre tid i Norge, så er vårt, eller SV sin liksom hovedkritikk av dagens regjering går liksom på to ting. Det ene er at vi ser at ulikheter øker. Det er noe som har skjedd over lengre tid. Det er noe som har skjedd i mange land, og også i Norge, siden 80-tallet som vi fikk høre her. Og vi mener at vi ikke ser de kraftfulle virkemidlene fra regjeringen for å motvirke den ulikhetsveksten. Det er det ene. Det andre er at vi kritiserer regjeringen for å stå for en politikk som i seg selv vil føre til økt ulikhet fremover. Og det tenker jeg også er viktig, ikke sant? At hvordan du møter den voksende ulikheten har mye å si, og hvis du da samtidig står for en politikk som over lengre tid vil føre til økt ulikhet, så er det et problem, som for eksempel at du har lav skatt på formue, på arv og på eiendom, at vi ser en endring i arbeidslivet, og der vi går mer i retning av mer midlertidighet fra kollektive til individuelle avtaler, den type utvikling. Heidi, hvis vi bare tar
Vi har diskutert formuesskatten masse i valgkampen. Hvis vi bare tar den, så blir vi ferdige med den. Du sa, Rolf sa at det kan være forskjellige hensyn man tar, ikke sant? Dere kan si at okay, vi kutter i formuesskatten, antageligvis vet dere at det vil øke ulikheten isolert sett, men at kaka vil bli større. Har ikke historien egentlig vist litt at det feil? At vi på 80-tallet, ikke sant, hele ideen om å slippe markedet fri, sette ned skattene for at på en måte kaka skulle vokse, eller for at det skulle sildre ned til resten. Alle visste at ulikheten ville øke først, men så skulle det komme alle til gode. Og så skjedde ikke det. Men dere prøver litt det samme igjen. Nei, det ikke helt, helt enig, for at, jeg synes OECD egentlig bruker et veldig godt begrep, og det inkluderende vekst. Fordi samtidig som du skal bake den kaka større, så må du også se på fordeling og hva du investerer i. Og det en ting som, som forskerne ikke var inne på, men når man snakker om Thomas Piketty, så det noe som man, man snakker alltid om kapitalen, men man snakker heller ikke om de to andre tingene som han sier, er helt sentrale for å bekjempe ulikhet. Og det blant annet tilgang på kunnskap, det vil si en god skole, der mener jeg faktisk at Høyre leverer. Og det andre er at alle skal ha tilgang på rimelige og tilgjengelige helsetjenester. Og det har vi i Norge. Og det jo som du sa, altså, vi tar ikke inn skatt for å brenne pengene. Dette her reinvesteres i offentlige tjenester. Og hvis ikke det tas med i det bildet, så mener jeg at det blir veldig, veldig skjevt. Og det det jeg mener at denne regjeringen også har levert på det, gjennom å ha en fattigdomsmelding, blant annet. Gjennom å legge frem tiltak for lavinntektsfamiliene. Gjennom å gi billigere barnehage til de fattigste familiene og så videre. Så har kommet masse tiltak som ment å være nettopp med den omfordelingen som går på offentlig tjenesteproduksjon. Men når det gjelder formuesskatten så jeg helt enig. Det nok en av de mest fordelende skattene vi har, fordi at du tar fra de som formuesett de aller, aller rikeste. Men det vi ser, og det vi legger vekt på, at vi mener at dette skader norske arbeidsplasser, og jeg skulle virkelig ønske at dere hadde hatt anledning til å forske mer på det. For jeg tror når vi ute og snakker med folk, og særlig så her i Oslo, så hører jeg aldri om formuesskatten. Kommer til Møre Romsdal, så det eneste jeg hører. Og det handler om at de bedriftene som har, altså det familieeide bedrifter som har gått i arv i flere generasjoner, hvor formuen bundet opp i bygningen, i produksjonsmaskinene og så videre. Og hvor de som sitter, som helt sikkert har bedre lønninger enn oss tre som sitter her, men de sitter i ledelsen for selskapet, allikevel må ta ut kapital fra selskapet for å betale formuesskatten som forfaller uansett om den går med overskudd eller ikke. Og etter 10 år, nå vi snart 10 år siden finanskrisen, så har Norge vært i 10 år hvor det mange bedrifter som har slitt en formuesskatt eller en skatt som forfaller uansett, og si at det ikke skader norske arbeidsplasser. Det blir veldig feil. Og så får jeg spørsmål hele tiden, har det skapt noen arbeidsplasser de siste 4 årene? Nei, det tror jeg ikke, men jeg tror faktisk at det har bidratt til å redde arbeidsplasser, at man reduserer på det som må betales. Så jeg er fortsatt for fjerning av formuesskatten. Men nå er det jo litt sånn som Rolf sa, så finnes det ikke så mye forskning som belegger det her. Og hvis dere åpner for en unntaksmulighet, så man kunne søke unntaks for formuesskatten hvis det gikk dårlig, og det nesten ingen som har søkt 50 stykker eller noe sånt. Går det da så dårlig? Siste spørsmål om det, og så skal vi liksom komme oss videre til ulikhetstema igjen. Ja, altså det vel en utsettelse av formuesskatten hvis man ikke klarer å betale den. Men formuesskatten er en av mange elementer for en bedrift, om det går bra eller dårlig. Men når dette er konsekvent det vi hører fra alle, både bedriftseiere, fagforeninger og de ansatte i bedriften som vi er og besøker. Vi har jo fått fra Møre og Romsdal fra 4 helt ulike produksjonsbedrifter, hvor til og med de ansatte ser at dette her kan virkelig gå utover deres arbeidsplasser. Og forsvinner det arbeidsplasser i Møre og Romsdal, og på de stedene disse fabrikkene er, så er det ikke sånn at du kan gå ut og skaffe en ny arbeidsplass i morgen og søke masse nye jobber som du kan i Oslo. Dette er helt sentralt for disse lokalmiljøene. Men så har man ikke klart å finne, ikke sant? Vi har diskutert formuesskatten. Erna Solberg gikk til valg på at hun ønsket å redusere formuesskatten, men hun ville garantere at det ikke ble noen nullskattytere. Men kan man ikke tenke noe nytt om hvordan de rikeste i samfunnet, de som har mest, skal kunne bidra uten at det går direkte inn i verdiskapningen, sånn som formuesskatten gjør? Jo, selvsagt kan man gjøre det, men jeg mener jo at høyresiden altså overdriver hvor viktig og sentral formuesskatten er knyttet til verdiskapning, og de siste 4 årene mener jeg har vist også det. Vi er jo et parti som både har vært for å redusere selskapsskatten av hensyn til næringsliv, som vil gjerne se på andre typer skatteendringer for å sikre for eksempel da investeringer innenfor ny teknologi, nye arbeidsplasser. Så det er klokt å gjøre det, men liksom, det som blir høyresiden sitt problem her er jo at de argumenterer
svarer utelukkende knyttet til formuesskatten, og så har de ikke gode nok svar for hvordan man skal forhindre at ulikheten vokser mye når man reduserer formuesskatten så mye som det. Ikke sant? For de er jo inne på det, ikke sant? Altså, formuesskatten er med på omfordeling. Hvis du fjerner den, eller reduserer den dramatisk, så kommer ulikheten til å øke. Og da mener at det er, du legger på en måte litt for mye ansvar over på skolen, da, for å si det sånn. Hvis det skal være skolen, så skal være arenaen der man skal utjevne den ulikheten som blir skapt når du fjerner formuesskatten. Og det, ikke sant, det er alle økonomer, alle som har jobbet med ulikhet, er veldig tydelige på, det er at det å ha skatt og høyere skatt på formue, på arv, på eiendom, er enormt viktig for omfordeling, og lavere skatt på inntekt. Og det er motsatt av hvordan vi på mange måter har det i Norge i dag. Så skal du få til å utjevne gjennom skattesystemet, så overhodet ikke det eneste arenaen for utjevning. Det er viktig å si, og det var utrolig interessant å høre på forskerne snakke også om det som går på sosial organisering, på arbeidslivet, fagbevegelsen sin rolle, for det er enormt viktig, men skattesystemet kan du ikke se helt bort ifra heller. Hvis vi prøver å oppsummere, så er det kanskje tre ting, da, basert på det som sagt, at det første er på en måte organiseringen i arbeidsmarkedet, og at vi har en sammenpresset lønnsstruktur. Det andre er velferdsstaten, og det tredje er skattesystemet. Hvis vi ser på det første, sånn som kaller seg, så går organisasjonsgraden ned i alle land. Til slutt skal vi snakke litt om teknologi her også. Det er jo også en sånn type faktor som kan påvirke det, ikke sant? At vi blir løsere tilknyttet arbeidslivet. Hvordan skal vi sørge for at partssamarbeidet, den måten vi organiserer lønnsdannelsen på i Norge, består i tida fremover, Heidi? Ja, det jeg synes er interessant, men jeg har diskutert dette med folk med i fagbevegelsen, og folk tror at vi er mot fagbevegelsen. Det er vi ikke. Men jeg synes at veldig ofte så også fagbevegelsen trenger å fornye seg, fordi at man har, selv om de aller fleste egentlig altså ønsker seg en fast jobb i en bedrift, så er det svært mange som ønsker å realisere seg selv. Når du snakker om det, at alle skal ha mulighet til å realisere seg selv og gjøre det de ønsker, så er det mange som faktisk har lyst til å jobbe for seg selv, og hvordan sørger vi for at det går inn i den samfunnsstrukturen. Og så tror jeg at vi vil få et arbeidsliv hvor det er flere som har en litt løsere tilknytning, og så må vi sørge for at selvfølgelig vi er for at hovedregelen skal være fast ansettelse og alt det vi standard sier, og jeg mener det, men vi bare tar den. Jeg mener jo også at fagbevegelsen må tenke nytt. Hvordan skal vi få organisert inn og gi makt til de som da er selvstendig næringsdrivende, som jeg selv har vært? Og det er ikke noe dans på roser det, for du sparer til din egen pensjon, du sparer til egen ferie, du får ikke feriepenger eller halv skatt i desember, for dette her er jo din egen, det du klarer å fakturere ut, er det som er din egen inntekt, det er det som blir feriepengene dine. Og for jeg som er glad i å sove om morgenen, så var det krevende det første halve året til du lærer deg at den inntekten faktisk, altså jeg har aldri jobbet så mye som, jo kanskje nå på Stortinget, men jeg har aldri jobbet så mye eller som jeg gjorde da, nettopp fordi at du er helt avhengig av den inntekten, da ser du det så mye tydeligere. Og da, hvordan skal folk som ønsker å være en del av det, da, får lov til å organisere seg på en måte. Der tenker jeg både fagbevegelsen og også NHO og NHO Service, og de må tenke litt nytt på hvordan man skal få de strukturerne på plass. Kari Elisabeth, hva tror du? Ja, nei, altså, jeg tror jo at fagbevegelsen er i gang med å tenke på det, og at de ser det. Ikke sant? Jeg var og møtte Parat forleden dag, og de jobber jo nå med organisering av folk som jobber innenfor ulike variasjoner av delingsøkonomi. Ikke sant? Så jeg tror fagbevegelsen er i gang med det. Og så må jo vi som er politikere støtte opp under det. Der tenker jeg at fagforenings eller fradraget knyttet til kontingent for å være medlem av en fagforening er kjempeviktig. Det at den har blitt mindre er et problem. Den må økes for at vi skal også både gi et reelt økonomisk insentiv, men også en sånn politisk signal om at det er viktig at folk er fagorganisert. Så tenker jeg at det er noe annet som er viktig inni det. For hva betyr det når man sier sånn det kommer til å bli at folk kommer til å ha en løsere tilknytning til arbeidslivet? Fordi jeg tror at vi kommer til å gå inn i en tid nå der min generasjon ikke kommer til å jobbe liksom 25, 30, 40 år på samme sted. Jeg tror vi kommer til å bytte jobb hyppigere. Men det trenger jo ikke bety at vi får en løsere tilknytning til arbeidslivet. Tvert imot så er det jo nettopp i møte med det vi trenger å sikre at vi har en ganske en god og solid arbeidsmiljølov, for eksempel, som tar utgangspunkt i at arbeidslivet har endret seg. Det er i sånne tider at du trenger å sikre det kollektive i det individuelle. At man ikke går bort fra instituttet med kollektive avtaler og over til individuelle, sånn som man gjør i dag. Så jeg tror at vi trenger å forsterke arbeidsmiljøloven
nettopp i møte med sånn type arbeidsliv som, som vi ser nå. Kort til det. Ja, altså, men du spurte hva, hvilke politiske grep kan vi ta? Og de politiske grepene ligger jo blant annet også på å viske ut mange av de store forskjellene mellom det å være fast ansatt og selvstendig næringsdrivende, hvor det er store forskjeller i dag. Og så må du også prøve å se på den store forskjellen mellom å være ansatt i offentlig sektor og privat. Mm. Og hvis vi ikke får til de overgangene der, så tror jeg vi så mister vi ikke minst kompetansedeling mellom offentlig og privat, som jeg tror blir mye, mye viktigere fremover. Det handler blant annet om pensjon. Det handler veldig mye om, om pensjon, men også sosiale rettigheter. Mm. Bare litt videre til det Rolf var inne på, at hvis vi ser på den her Gini-koeffisienten, som vi snakket om først, hvis vi korrigerer da, eller legger til effekten av velferdstjenestene, så er den enda lavere. Og det er jo kjempebra for de som ønsker å omfordele gjennom velferdsstaten. Og det er da også en av grunnene til at forskjellene er små, som vi har hørt. Men hvordan sørger vi for i fremtiden å videreutvikle velferdsstaten sånn at den fortsatt er omfordelende? Jeg tenker det å diskutere offentlig velferd inni der er kjempeviktig, og vi er absolutt for å skulle ta inn den type offentlig velferdsgode inn i beregninger av ulikhet. Jeg tror det er klokt, og man må alltid diskutere liksom, hvordan, om man har gode nok mål og gode nok måter å beregne det på. Og vi har jo vært opptatt, altså vi er jo et parti på venstresiden som alltid har vært opptatt av offentlig velferd og velferdsgoder, og som jo derfor også er veldig for skatt. Fordi at vi ser at det er en måte å få til den omfordelingen, ikke sant? Du betaler inn skatt, det er de rikeste som betaler inn mest, og så går det for eksempel til barnetrygd, som er universell og som går ut til alle, og som er viktigst for de folkene som har minst, og som også betaler lite i skatt fordi de har lav inntekt. Og på den måten så funker jo det på en veldig omfordelende god måte. Og da tenker jeg, hva må vi gjøre fremover? Jo, vi må gjøre en ting som vi har kritisert regjeringen mye, eller vi må unngå å gjøre en ting som vi har kritisert regjeringen for å gjøre, og det er å kutte i mange av de her ordningene. Ikke sant? Regjeringen har kuttet i bostøtta for de uføre. Med uførereformen og måten den har blitt implementert på, så har mange uføre fått mindre, kuttet i overgangsstønaden. Og det, den type kutt som ikke rammer så veldig, veldig mange, men som er ganske sånn, rammer kanskje de som har minst, er en måte å bryte ned litt av den offentlige velferden. Og det andre er, på hvilke områder skal vi styrke de universelle velferdsordningene, styrke barnetrygd og begynne å øke den. Eller gratis aktivitetsskole, eller SFO, gratis kjernetid i barnehagen, som vi i SV er veldig opptatt av, og som vi tror er viktig for å få flere med i samfunnet og ut igjen. Heidi, du sa det, Høyre sier ofte at utdanning på en måte er nøkkelen. Også, men Kari Elisabeth hadde jo kanskje et godt poeng om at hvor... Det er jo et stort ansvar å legge på utdanningsinstitusjonene hvis de skal løse. Så forskjellene øker. Vi har jo god utdanning i dag. Forskjellene øker likevel. Kanskje få kutt i formuesskatten, forskjellen til å øke enda mer. Hvordan skal skolen, hva skal dere gjøre? Som skal gjøre, sette skolen i stand til å... Ja, nei, altså, det vi ser når vi har vært både hos OECD og var til og med i Finansdepartementet i Washington, så sa det jo det at de hadde sett på norsk skole og så på at, at den norske skolen hadde vært kanskje den ene faktoren for sosial mobilitet. Så derfor så er jo det også et viktig sted, en av de viktigste grepene vi har, å ha en god norsk offentlig skole for alle. Men hvordan du har det i barnehagen, og hvilke andre sosiale muligheter du har, er jo ikke uvesentlig. Og denne regjeringen har jo nettopp lagt frem en pakke for det, fordi at vi har gjort endringer, som Kari Elisabeth er inne på, og jeg kan forsvare samtlige av de kuttene, så lenge jeg også da kan fortelle om hva de andre grepene som har gjort, blant annet innføring av gratis kjernetid i barnehagen for de familiene som de fattigste familiene, nettopp for å få integrasjon, få ungene inn i barnehage og få det løpet i gang. Men en av de tingene som jeg ser at du ser på klokka, så da skal jeg skynde meg å si det, så jeg får sagt det. Fordi det siste spørsmålet du stilte var på dette med radikal omfordeling. Jeg mener at vi antageligvis vil måtte tenke radikalt nytt om skattesystemer om veldig kort tid, og spesielt når det gjelder det globale. Vi ser det i forbindelse med skatteplanlegging og aggressive altså skatteflukt og aggressiv skatteplanlegging. Og vi ser spesielt utfordringen knyttet til de store teknologiselskapene. Fordi skal lese dataene dine, Berge, fordi at jeg har sett på da, hvis du ser de 500 største selskapene i USA i 1955, de 500 største, så er det 61 igjen, eller noe sånt. Og det betyr at over tid så er det ikke de samme som sitter på formuene, så det er at det går i arv fra ett år til et annet, blir mindre interessant enn å se på de langsiktige virkningene. Kapitals liste over de Norges mest rikeste fra første gangen i 1989, eller noe sånt, til i dag, viser også at det har vært
formuer tapes og omdannes. Så det ikke nødvendigvis de samme som, forblir rike. Det vi ser nå en stor utfordring knyttet til den store kapitalen som, som ender opp i de teknologiselskapene som betaler lite skatt, og som betaler lite skatt i de landene de i. Det et stort problem. Og det en av grunnene til at jeg veldig mot det Kalle Moene sier, nemlig borgerlønn. En eller annen form for det. Vi ser at veldig mange av eierne i disse selskapene, og nå kjenner jeg at jeg stjerner litt fra Snorre Valen her, du ser at flere av de som, sitter på kapital i de selskapene kommer med det, og det tror jeg jeg enig med Snorre Valen, at det en måte å vise at vi snille, vi bryr oss, men de ønsker ikke en skattelegging som ville vært mer fordelende for de selskapene. Så der mener jeg at vi trenger en radikal annen tenkning, både globalt og nasjonalt. Karisbeth, nå vi egentlig på overtid. Du skal få siste ordet. Kan svare litt kort på det Heidi sa, og så det hun sa til slutt om teknologi, at vi kanskje må tenke litt nytt. Kanskje trenger vi å tenke helt nytt om skattesystemet. Anthony Atkinson har foreslått en mye mer progressiv beskatning. Kommer vi tilbake til 80% marginalskatt, tror du? Eller litt sånn andre grep? Ikke sant? Nei, jeg tror vi må tenke nytt, og jeg helt enig med det Heidi sier når det kommer til å nå og det å skattlegge de globale teknologiselskapene. Vi har jo foreslått kommet med flere forslag om det på Stortinget innen perioden her uten å få flertall for det, og håper at vi kan få et enda sterkere løft for det i neste periode. Det må åpenbart løses internasjonalt, men det også grep vi kan gjøre nasjonalt for å få bedre skattlegging der. Så tror jeg også at jeg var litt inne på det med organisert arbeidsliv. Jeg tror noe av nøkkelen i møte med den teknologiutviklingen som vi ser der. I tillegg til at vi må sikre at skattleggingen sørger for at det ikke vil være bare de som eier av de teknologiselskapene som sitter igjen med hele kaka. Vi må greie sånn, nøkkelen til å få til omfordeling at det man henter ut gevinsten fra de selskapene blir spredt også på de folkene som jobber der. Ikke sant? Og det har man ikke lykkes godt nok med. Venstre har egentlig alltid vært for teknologi, fordi at effekten av det, effektivitetsgevinsten av det, har bedret livene for de folkene som har jobbet i de bedriftene. Men ikke sant? Hvis du ser, ikke sant, det skrekkeksempelet er jo liksom av og til USA, der du har både folk som står og trykker på knappen i heisen, og Apple og Google. Så, ikke sant? Så hvis du mister liksom evnen til å faktisk omfordele mellom de som eier de store teknologiselskapene og de folkene som jobber der, så får du et kjempestort problem, og vi må sørge for at vi ikke kommer dit. Men grunnleggende sett så tror jeg det noen enorme gevinster å hente ut i den digitaliseringen og den teknologiutviklingen som vi ser nå. Vi må bare få til omfordeling i forbindelse med det. Så bare kjempekort til slutt. Hvorfor er små forskjeller en viktig verdi å ta vare på? Eller er det det? Det en viktig verdi å ta vare på, blant annet fordi at jeg tror det skaper tillit i samfunnet, både mellom mennesker og mellom også samfunnet og det politiske systemet. Men det krever sterke institusjoner, som jeg mener det båndet nettopp som skaper, eller sørger for den tilliten og trygger den. Enig i det, tilliten mellom mennesker, og i møte med de her liksom underkommuniserte utfordringene av og til som vi står overfor. For jeg mener, vi står overfor noen ganske betydelige utfordringer i årene fremover. Klimaendringene er raskt økende og forverrer livsgrunnlaget vårt, og migrasjon, som vi ser. Jeg tror ikke vi vil være i stand til å møte de ganske betydelige utfordringene hvis vi ikke har et sterke fellesskap, små forskjeller og høy tillit mellom folk. Tusen takk skal dere to ha. Tusen takk også til Rolf Aaberge og Kalle Mona. Tusen takk til publikum. Takk for at dere kom. Godt valg!